Kubiske funksjoner. En kubisk funksjon har følgende form. Det er altså kubisk henspiller på at det er x i tredje som er den største potensen. A, B, C og D er konstanter. La oss se på et eksempel på kubiske funksjoner, hentet fra bedriftsøkonomien. Oppgave A. Plott den kubiske funksjonen k av x gitt ved dette uttrykket. Og vi ser her x i tredje, så dette her er altså da en kubisk funksjon. X er her antall enheter av en vare. Legg spesielt merke til at definisjonsmengden er begrenset. Definisjonsmengden er begrenset til å ligge mellom 0 og 175 enheter. Oppgave B. Ut fra den plottede funksjonen har kostnadsfunksjonen noen nullpunkter. Og til slutt er svaret rimelig ut fra et økonomisk ståsted. Så la oss se litt på det. Når vi skal plotte en funksjon, så er det alltid lurt å starte med en verditabell og plotte den. Så la meg bare skrive ned kostnadsfunksjonen k av x som er lik 0,02x i tredje minus 3x i andre pluss 175x pluss 12.320. Så velger vi verdier igjen fordelt mellom 0 og 175. Og da vil vi få en verditabell som ser noe sånt ut. Og vi ser her da at når x er lik 0, så setter vi det inn her, og får 0 der, 0 der og 0 der, og vi står igjen med 12.320 som er den verdien. Så velger vi x-verdier fra 0 og jevnt og trutt oppover opp til 175, og regner ut tilhørende funksjonsverdi. Så når x lik 20, så setter vi inn her 0,0220 oppe til tredje, minus 3 ganger 20 oppe til andre, pluss 175 ganger 20, pluss 12.320, og vi setter inn det i kalkis og får 14.780, og så videre. Deretter tegner vi et koordinatsystem og får da følgende resultat på kostnadsfunksjonen. Her ser vi at når x er lik 0, så er da funksjonsverdien 12.320, så det tallet der er 12.320. Det er der. Og da ser vi også at her er det ingen nullpunkter. Og vi skulle svare på om utenfor den plottede funksjonen har kostnadsfunksjonen noen nullpunkter, og det har den ikke, for den skjærer ikke x-aksen. Så den minste kostnaden som er for denne grafen er ved x lik 0, altså å ikke produsere noen enheter. Og da har vi likevel 12.320 kroner i kostnader. Så med andre ord, vi har altså oppstartskostnader om du vil. Så svaret på oppgave B, nei. Ut fra figuren ser vi at kostnadsfunksjonen k av x ikke har nullpunkter. Den skjærer ikke x-aksen på noe sted innenfor definisjonsmengden mellom 0 og 175. Og det er rimelig at en kostnadsfunksjon ikke har det nullpunkter. Fordi at det er alltid assosiert med oppstartskostnader eller faste kostnader.